Nå skal vi se hvordan vi kan finne nullpunkt og ekstremalpunkt for polynomfunksjoner og andre typer funksjoner. Jeg har her tegnet inn grafen til en polynomfunksjon, og det er en tredjegradsfunksjon. For å finne nullpunktet til den, så skriver vi i inntastingsfeltet nullpunkt, og dette er et polynom, så jeg kan bare velge det øverste alternativet, og funksjonen heter f, så da skriver jeg f. Og vi får da opp koordinatene til nullpunktet i algebrafeltet. Hvis jeg vil ha de nøyaktige koordinatene til nullpunktet, så kan jeg gjøre det samme med CAS-verktøyet. Og da skriver jeg nullpunkt, og polynomet heter f, og jeg får da de eksakte verdiene av nullpunktet. For å finne ekstremalpunkt, så skriver jeg i inntastingsfeltet ekstremalpunkt, jeg velger polynom, og skriver inn f. Og da får jeg koordinatene til topppunkt og bottenpunkt her. Og de blir nå oppgitt som desimaltall. Vil jeg ha de eksakte verdiene for topp- og bottenpunktet her, så må jeg først derivere funksjonen. Og skrive f derivert av x, setter den lik 0, og så trykker på ikonet for å løse likninga. Da får jeg x er lik minus 8 nidele, og x er lik 2. Hvis jeg vil ha y-verdiene der, så skriver jeg inn f av minus 8 nidele, trykker enter, og jeg får da svaret på brøkkform. Så kan jeg skrive inn f av 2, og får da minus 16. Jeg vil nå se på en funksjon som ikke er en polynomfunksjon, og starter om et nytt vindu, og skriver inn g av x er lik x i tredje minus 2x delt på 3x minus 5. Og vi ser at vi har tre nullpunkt her, og skal jeg finne verdiene til de tre nullpunktene, så må jeg skrive nullpunktintervall. Funksjonen heter g, jeg skal starte i minus 2 for eksempel, og slutte i 2. Da ser vi at vi får koordinatene til de tre nullpunktene der. Vi legger topp- og bottenpunkt til denne funksjonen, så må jeg skrive ekstremalpunkt, og jeg velger det nederste alternativet her, navnet på funksjonen er g, jeg starter i minus 2, og nå vil jeg ha med det bottenpunktet der, så jeg slutter i 4 for eksempel. Og da får jeg koordinatene til det bottenpunktet der, det toppunktet der, og det bottenpunktet der.